President, jeg har mye jeg kan ta oppgjør med fra min ungdom, så det kan godt hende starten på en slags føljetong på områder hvor jeg har endret meg politisk fra jeg var 17, heldigvis, må man vel kunne si. Så er dette egentlig to diskusjoner. Altså, den ene diskusjonen det presidentforslaget som Fremskrittspartiet har satt ned, hvor jo det en setning til slutt som sier at man også ønsker et utvalg som skal se på en type liberalisering, eller i hvert fall forenklinger og oppmykninger. Det har ikke regjeringspartiene vært med på, og det det flere grunner til, men en av grunnene det at vi har hatt ganske mange utvalg på dette området. Så det et viktig argument for det. Så et annet spørsmål, det som jo da faktisk nå flertallets forslag, med regjeringspartiene inkludert, og det jo et utvalg som skal se på språklige endringer i arbeidsmiljøloven, for å gjøre det mer brukervennlig. Og det ikke sikkert man husker dette, men arbeidstidutvalget hadde jo en del innspill knyttet til nettopp språklig forenkling. Og da nettopp tanken at når man språklig forenkler, så det for å gjøre språket mer tilgjengelig, men uten at det substansielle innholdet endres. I forbindelse med det så fikk departementet også en lovspråkpakke fra Difi, hvor det ble påbegynt i arbeidet, et arbeid i departementet med å følge opp det å gjennomgå bestemmelsen og vurdere endringene i lovverket. Men det arbeidet har ikke blitt prioritert fullt opp videre. Og dette et arbeid jeg synes egentlig flere kunne slutte seg til. Vi kan gjerne ha diskusjonen om hvorvidt vi skal ha oppmykninger i regelverket, men at vi burde ha språklig oppdatert lovverk, det mener jeg noe som flere burde kunne slutte seg til. Det også ulike muligheter for å gjøre språklige forenklinger i lovverket, altså uten å endre substansielle karakteren. For eksempel så arbeidstidsreglene av veldig teknisk karakter og regulerer relativt komplekse forhold. Og til dette kommer også at tariffavtaler i stor grad bygd opp rundt reglene i arbeidsmiljøloven. Og derfor så kunne man tenke at en språklig endring vil innebære et større arbeid også med å tilpasse tariffavtalene til et språklig justert regelverk. Det ikke slik, president, at vi alltid klarer å lage lover som alle skjønner. Det er ikke mulig for oss ikke-jurister. Men det burde være en ambisjon at det lovverket vi har i et så klart og tilgjengelig språk som mulig, ikke minst når det gjelder et så viktig lovverk som denne lovgivningen vi snakker om her. Det åpnes opp for replikkordskifte, og første replikant Arild Grande, deretter Erlend Wiborg. Grande. Ja, ærede president, når jeg hører måten Wiborg og Røe Isaksen ordlegger seg, så det jo ganske vidt forskjellig inngang til hva det forslaget som trolig da i morgen blir vedtatt, innebærer. Der Wiborg snakker om behovet for økt fleksibilitet, så snakker statsråden utelukkende om språklige endringer uten å endre substansielt på innhold. Derfor må jeg spørre statsråden om, anser statsråden at det som Stortinget i morgen vedtar, hvis den ordlyden blir vedtatt, at det utelukkende vil dreie seg om et arbeid som innebærer språklige endringer, uten at det substansielle innholdet endres? President, jeg tror grunnen til at representanten Wiborg og jeg formulerer oss litt forskjellig, fordi at vi i stor grad snakker om to forskjellige vedtak. Jeg antar at representanten Wiborg snakker om det vedtaket som FRP har fremmet, mens jeg primært har snakket om det vedtaket som ligger der. Og jeg oppfatter det som et vedtak som først og fremst ønsker å se på språklig oppdatering, forenkling i regelverket, ja. Jeg oppfatter det ikke som et forslag om en ny type arbeidstidsutvalg, som jo leverte i 2015 eller 2016 eller noe sånt, eller mulig det var litt før det også.
Det mener jeg det ikke behov for etter så kort tid. Og så det en uenighet, ikke mellom representanten Wiborg og meg, men mellom representanten Grande og meg, rundt hva slags type vernelov vi trenger. At vi trenger vernelov, det helt klart, men jeg mener at man burde, men at det gode argumenter for å fortsatt kunne se på moderate oppmykninger og tilpassninger, for eksempel med mer lokal handlefrihet. Grande? Ja, for hvis, president, hvis jeg skal forstå statsråden sånn at det kun dreier seg om språklige endringer, så kunne det jo faktisk ha vært noe som Arbeiderpartiet hadde vurdert å stemme for, og derfor så er det interessant tida fram til vedtak i morgen å få avklart om det faktisk er sånn som statsråden sier, og at det enighet om det blant forslagsstillerne. For da det jo såpass utvattnet at hvis vi for eksempel dreier seg om at hvis det i lovverket sto 2A, da, og vi mener at det er moderne å skrive Å med A med runding over, så er det noe annet enn det jeg tror representanten som skal stille replikk etter meg legger i vedtaket. Så for å gjøre det tydelig for Stortinget, hvordan anser statsråden at innholdet i det forslaget er, vil det dreie seg om endringer i loven med innhold, eller vil det utelukkende dreie seg om språklige endringer uten substansielt innhold? Det er viktig at vi får svar på før vi tar stilling til hvordan vi skal stemme. Statsråd Røe Isaksen. President, nå er det jo stortingspartiene da, først og fremst, som må redegjøre for hvordan de forstår det vedtaket, og det gjør de jo også delvis i merknadene. Men sånn som jeg forstår det, så er det jo først og fremst da, et utvalg som skal se på det språklige, modernisering, oppdatering, forenkling. Og så er det sånn at representanten Grande bruker ordet utelukkende, fordi at det betyr ikke, altså det er vanskelig, tror jeg, å ikke, altså det kan godt hende at et sånt utvalg hvor da tanken er også at partene skal være representert, vil finne at her er det områder hvor man også for å få den nødvendige forenkling må endre noe på det substansielle. Men jeg oppfatter det på ingen måte som en sånn full ny runde med et arbeidslivsutvalg, eller en full runde om hele arbeidsmiljøloven. Og jeg oppfatter for øvrig heller ikke det som intensjonen bak FRP's opprinnelige forslag. Neste replikant er Erlend Wiborg. Wiborg. President, jeg kan anbefale representanten Grande å faktisk lese komiteens innstilling, for da hadde han sett at det står fremme forslag til språklige endringer i arbeidervernlovgivningen. Punktum. Men president, statsråden holdt et godt innlegg, selv om jeg må si det er ikke sånn at alle tidligere politiske standpunkt er som en god årgangsvin. Noen ganger så kan det hende at opprinnelige standpunktet var best, men det kommer kanskje litt an på øyet som ser. Men jeg, president, er veldig glad for at man nå ser ut til å få et flertall for at man i det minste skal gå igjennom akkurat det som statsråden helt riktig har redegjort for de språklige endringene. Og det er helt riktig at Fremskrittspartiet ønsket å gå lengre, og det er også derfor vi har vårt primære forslag, og så har vi kommet frem til et godt forslag sammen med regjeringspartiene. Men spørsmålet til statsråden, president, det er, vil statsråden nå umiddelbart iverksette arbeidet med å sette ned dette utvalget sammen med partene? Statsråd Røe Isaksen. President, ja, jeg tenkte jo det.